Jeg har feber, og på grunn av at jeg hoster, så har jeg også sittet på sofaen i natt. Eller jeg har sovet her. Jeg har sittet, for da hoster jeg ikke like mye. Jeg er nå på, jeg tror, fjerde eller femte sånn her i løpet av natta. Prøver å få i meg så mye vann som mulig. Så, ja. Jeg hadde håpa at dette her skulle gå fort over, men det virker ikke som det skal. Så det er jo litt kjedelig. Men sånn er det. Når man har barn i barnehagen, da blir det fort sykdom i hus. God morgen. Jeg føler meg litt bedre i dag. Jeg er fortsatt ganske tett i halsen og tett i nesa. Men hodepinen har gitt seg, noe som er litt deilig. Så i dag så skal jeg prøve å få gjort noen av disse småtinga som ikke jeg fikk gjort i går. Det var litt deilig å ta på en måte dagen i går og så bare få slappe av litt og ja, komme seg og bli litt bedre. Jeg sov veldig godt i natt, så jeg tror det hjalp. Med et lite unntak av sånn jeg våkna sånn rundt 2:30. Og så hadde jeg sett på ASMR på telefonen min for å sovne. Og det gikk fortsatt ASMR-videoer på telefonen min. Og så satt jeg opp i senga. Og jeg satt der kanskje i 10 minutter. Og jeg var hellig overbevist om at Mikkel var der. Og jeg vet ikke helt hvorfor. Og det tok meg egentlig ganske lang tid før jeg på en måte innså at Mikkel ikke var der. Og jeg så ham for meg sittende i stolen sin. Og jeg liksom var sånn, jeg må sette opp senga hans så han får sove. Hvorfor har jeg ikke lagt den ennå? Og jeg var helt borte i 10 minutters tid før jeg innså at han var ikke der i det hele tatt. Så det kan hende jeg kanskje ikke var helt våken, eller om jeg hadde drømt at han ikke var her rett før, eller hva det er for noe. Det vet jeg ikke. Men jeg fikk meg en liten latterkule akkurat når jeg innså at jeg rota så fælt. Jeg snakka jo om det at jeg hadde en plan for gjesterommet som jeg skal bruke de to neste ukene på å få sett om jeg kan få ordna opp i. Men jeg har så vidt begynt, fordi det var bare noe som var litt lett å gjøre. Så når jeg først har energien til det, så kan jeg like så godt gjøre det i dag. For jeg har jo en bokhylle som står i enden av senga mi. Der jeg har alle bøkene mine. Og så står puslespillet oppå. Som ser sånn ut. Det er ikke spesielt ryddig inn, for nå driver jeg og sorterer bøkene og tar ut ting jeg skal lese og stæsj. Men den bokhylla har jeg lyst til å flytte inn på det lille soverommet. Og så ha kokebøker i den. Og så har jeg fått flytta nå bokhylla som kokebøkene står i, inn hit, for der skal jeg ha bøkene mine. Og den har jeg satt i hjørnet ved døra. I den posen der så er alt sånn diamond painting-ting som jeg ikke har gjort enda, så det får lov til å stå der. Og som dere ser her, så er det da kokebøker som er i hylla nå. De skal flyttes, men den får jeg ikke flytta før jeg får flytta den andre hylla. Og det får jeg ikke gjort i dag. Men de er ganske høye, de hyllene her. Så jeg regner med, ikke høye, altså de er høye, men breie. Hva er det jeg prøver å komme fram til? Jeg tror det er breie. Enten så kan jeg ha to rader med bøker utapå hverandre, fordi at vanlige sånne bøker er jo ikke like breie som kokebøkene. Eller så kommer jeg til bare å ha dem stående, for det kan jo hende jeg blir kvitt noen bøker nå som jeg skal lese ting og finne ut hvem jeg skal beholde og sånn. Jeg vet ikke om jeg skal ha det sånn som jeg har pynta oppå her, men foreløpig så får lov til å stå sånn. Rosa som jeg har lagd, som er inspirert av Beauty and the Beast, føler jeg liksom er litt sånn i litteraturverden, selv om det er en film. Så den skal få lov til å stå der. En av favorittbøkene mine står her så lenge. Et av mine favorittquotes, som jeg er ganske sikker på at det er John Lennon som sa, men jeg er ikke helt sikker. Også favorittbilen, selvfølgelig. Igjen, vet ikke om det er sånn jeg kommer til å ha det oppå der, men sånn foreløpig så skal det få lov til å stå sånn. Jeg jobber med å prøve å få i meg nok drikke i dag, så jeg har tatt den store koppen som jeg fikk av Guro i julekalenderen. Jeg tror jeg fikk den 1.12, jeg faktisk. Med vann og isbiter oppi. For jeg syns vann er best hvis det er iskaldt, iskaldt. Så jeg liker å ha isbiter oppi. Så driver og jobber med det mens jeg skal vaske i kjøkkenet. Så driver og skal vaske over kjøkkenbenkene. Så jeg har vaska over stekeplata, og så har jeg flytta ting da som egentlig står der, sånn at jeg kan vaske
Det er nå neste. I was yours for the taking. Guess I needed a home. But if I'm not mistaken, you were good on your own. Oh, and I know I was drunk enough. Didn't know it would mess me up, yeah. Now I'm too. Til middag i dag så skal jeg ha kjøttkaker som jeg har kjøpt på Rema, som jeg bare har hatt i fryseren. Og jeg har også tatt opp en pose med kokte poteter som jeg kokte og frøs ned her for litt siden, fordi jeg ikke fikk brukt dem. De er kokt i 4 minutter før jeg frøs dem ned, så nå skal jeg bare koke dem ferdig. Og så lager jeg en brun saus til. Og så har jeg litt tyttebærsyltetøy. Jeg lagde potetstappe av potetene, for at de løste seg veldig opp når jeg varmet dem. Og så delte jeg opp kjøttkakene og hadde i den brune sausen, etter at jeg hadde stekt dem litt i stekepanna. Og så har jeg litt tyttebærsyltetøy ved siden av. Klokka er 7:30. Mikkel sover. Eller jeg skal snart begynne å redigere vloggen. Føler meg mye bedre i dag. Så det er veldig fint. Hoster fortsatt en del, men har ikke feber, har ikke hodepine. Føler meg mye lettere i kroppen, sånn sett. Formen er mye bedre. Fortsatt litt forkjøla, men sånn skjer. Det henger jo gjerne igjen litt en stund etter at man er frisk, sånn sett. Så, ja. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Klokka har faktisk blitt 7:45. Og med det så sier jeg takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin tirsdag. Og at dere får en fin onsdag. Og så ses vi i morgen.